Der går på møne av et tak. Sikkert går jeg i mine tanker og drømmer. Vekk meg ikke brutalt opp fra denne min gang, eller jeg faller ned fra taket og knekker nakken. Ser de ikke at jeg arbeider? Jeg har ikke tid til å gå på konserten deres. De kan komme og drikke te i morgen klokken 12. Stop.